www.frog.no, og det er jeg som er Heli Marit. Nix, du er ute og fryser. Kom, bli min da! Hei, for jeg tenkte at jeg skulle prøve å videoblogge, selv om jeg ikke er så veldig flink til det, for jeg har aldri gjort det før. Så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre for å få til å bli bedre, eller vent, jeg har noe lys. Kanskje det virker bedre med lys. Nei, vi dropper lyser. Ja, på videoblogg så pleier jeg sikkert å fortelle hva man har gjort i dag. Ikke at jeg har gjort så veldig mye at det er noe særlig å fortelle om. Men jeg kan vise rommet mitt. Det blir mitt første bloggerlegg og vise rommet mitt. Se her. Skal vi skru på lys igjen. Her henger alle bildene mine av Rune Jarstein. Og keeperdrakta som jeg fikk han etter at han hadde debutert for start for norske landslaget. Og der sier det står, til Marit. Fotballhilsen til en veldig søt og sjarmerende jente. Klem Rune Almenning Jarstein. Og så henger hanskene som jeg fikk av når han var på treninga vår. Og så en plakat av Ryan Giggs. Og her har jeg noen andre greier og flere bilder. Og så står filmene mine der oppe. Og der sånn har jeg skrytehylla. Ja, jeg tror jeg bare avslutter der, ja.